Og imens vi searcher godt folk, så caller jeg ut en og hver av dere youtubere i vårt landstrakte land til en evighet. Ok. Æsj! Jeg tar utfordringen. Jeg kan innrømme, jeg har spilt bittelitt Rocket League i forkant av denne videoen her for å prøve å komme opp på et litt bedre nivå enn det jeg var før. Men jeg skal knuse dullebassen. Og for å knuse Sander, så har jeg selvfølgelig den perfekte bilen. Se på det beiste her. De to viktigste tingene i livet mitt. Planter, som dere ser, og penger. Trykk liker hvis du også liker planter og penger. Jeg må vise dere skillsa mine i 1v1 Rocket League. Skal vi se her. Noam, mitt første offer. Oi, kanskje ikke så bra start her, det skal jeg innrømme. Men det går fint. Ja vel, Noam. Oi, aggressivt da. Hvor er du, Noam? Hvor er du? Hæ? Oi, der er du. Legger vi bare rolig inn her. Sånn. Lær han. Oi, ok. Ja. Ja vel, ok. Nivået er for lavt for meg. Klarer du den? Oi, ok. 1-1, greit nok. Stresser ikke meg. La. Sånn. Se på deg, smooth klarering. Sånn, og så er det bare å surfe den inn. Liten rolig touch på siden der, bare for jeg er sikker på at den går i mål. Nei, også er ikke det mål. Sånn, vær så god. Jeg la deg få skyte en gang, jeg. Nei, venter det på meg? Ja, ok. Ikke for den. Nei, gjorde jeg bokstavlig talt ingenting. Forfeit, blue, 4-1. Noam må jo være Rocket League svar på Arsenal i Premier League. Ræva. Ripp! Skal jeg rippe deg, ditt rumpehull? Det jeg er dårligst på, er når jeg starter her, føler jeg aldri får det til bra. Hvor er du? Der er den. Men det går fint. Ikke noe stress. Nei, se det her! Jeg klarer å bombe. Ja, det gjorde han også. Ok, se det der. Ja vel, ok. You suck! Oi! Klarte han å score? Nå må ikke jeg bli for cocky her med en gang. Sånn, gratis mål. Åh, må jeg sikre den inn. Herregud. Hvem er det jeg spiller mot her? Få noen på mitt nivå, da. Er du ikke giret engang? Hva skjer det, kompis? Hallo? Sånn er det å være, Dennis. Ai. Gi meg en jevn kamp, det er det jeg vil ha. I need a challenge. You know? Ok. Oi, vent litt nå. Dette var ikke så dårlig. Eller, altså, i forhold til mitt nivå, da. Det var ikke en bra klarering i det hele tatt. Kom igjen, Oli! Do something! Jeg tar det tilbake. Hva var det der for noe? Se på den ræva klareringen vi er. Og så, hva er det her? Hvem er det jeg spiller mot? Glemte du hvilket lag du var på, eller? Hva var det der for noe? Oi! Dæven! Der fucka jeg opp. Hva er det jeg holder på med der, da? Altså, for the record, jeg er ikke så veldig god. Hva er det? Oi! Det er noen moves på den her. Hva? Hva var det der? Jeg tror han her er bedre enn meg. Gutta, se på den her, da. Det var jo ganske bra. Alright.
Try hard pants. Få de på. Ok. Nå er det try hard pants. Jeg liker ikke det høye skuddet, min kompis. Fuck. Det er fucked up. Jesus Christ. Da blir jeg dratt rett ned på jorda igjen. De greiene der. Seriøst? Jeg klarer ikke å forsvare mot noe sånt. Please ikke si at Randulle kan det greiene der. Men jeg vant. Ok. Ja, takk. Takk, I guess. Ja, jeg tar den seieren der. Current tire, bronze. En. Jeg går ut fra at det er den laveste av de laveste. Alright, Badunky, få se hva du har da, kompis. Å, er det en sånn her fyr som skyter opp i veggen igjen? Den liker jeg ikke. Den kanskje ikke. Fyren her er helt vilt aggressiv på å gå etter ballen da. Skal ha det. Men, kompis. Det lønner seg sjeldent. Sånn. Altså, det er jo et helt elendig mål også. Jeg driver bare og surrer den inn. Men det er rolig messefinte der, da. Jeg må si det. Oi. Å nei. Nei! Faen, hva skal jeg gjøre i en situasjon som det der, da? Så der, igjen! Faen, ass! Jeg kan ikke tape mot den lille feite katta der. Jeg legger den inn der. Sånn. Så. Nei, det var dårlig, Bens. Det var veldig dårlig. Da har jeg en gratis mål. Jeg klarte ikke å... Jo da, nei. Så fryser vi. Og så legger vi den der. Åh, jeg er så svett på hendene. Åh. Se, igjen. Så får han fordel. Er jeg for treig, liksom? Er det så greia? Hva skjer da, Badonki? Jeg venter på deg. Og skal vi prøve sånne veggreier? Det orker jeg ikke, ass. Ikke igjen. Hva er det han gjør? Har du tatt litt for mye vodka i dag, eller hva skjer, Badonki? Ah, ja. Vi får bare fullføre det her, da. Gjøre det ferdig. Oi, nice. Føler jeg fikk en bra start. Kom igjen, da, Badonki. Du er bedre enn det her! Oi, han er ikke med engang, han er ferdig han da. Kom igjen da! Jeg tror han har gitt opp, jeg gutta. Jeg blir jo ikke bedre av det her! Det her blir liksom Messi mot Lilleputt-lag på 9. Bro! Går det for selvmål? Det er ikke noe gøy engang. 14-2! Det er målsetningen min hvis jeg skal slå Randulle. Rett og slett. Hvis jeg klarer verre enn det, så blir det en skuffelse for meg. Trykk liker hvis du tror jeg vinner. Kan trykke liker hvis du tror Randulle vinner også. Her har du flere videoer. Sjekk de ut. Trykk akkurat der. Der er det en snasen video. Bam, bam. Slapp den der, akkurat der. Vil du ha Mikal merch, så finner du det nede i beskrivelsen. Takk for at du så på. Ha det.